Selskapet som gjør malingen til en enkel match, og som hjelper deg å spare tid, penger, tålmodighet og maling. Med Point & Paint blir oppussingen akkurat så lett og morsom som på oppussingsprogrammene på TV. Siden redskapet trekantformet, kommer spissen inn i alle hjørner, på gulvlister og i kriker og kroker, uten at du trenger å teipe først. Og endelig slipper du å stå på ustødige stiger. Bare fest Point & Paint på et skaft, så kan du male om taket på et øyeblikk. Så enkelt er det. Hell maling over i malingsbrettet, og rull maleredskapet over den spesialdisplayen.